Hva er det du skal lage nå, Turi? Nå tenkte jeg at jeg skulle ta litt saltsyre her i kolben her. Og så skal vi da kikke litt på hvilken farge vi får når vi tilsetter BTB. Hva er BTB? Det er en indikator, en syrebaseindikator. Da blir det sånn. Og det viser da at vi har en sur løsning. Det er lurt å sette det på et hvitt papir, for da ser vi det litt bedre da. Sånn. Lengre tid før blodfargen blir borte, da er det like ved det som kalles omslagspunktet. Det nærmer seg, tydeligvis. Ja. Blå. Det betyr at der, vent litt så der er det nøytralt. Der er det nøytralt. Ja, nå er pH 7. Hvis vi nå kanskje bare tilsetter en dråpe her, så blir det blått, for da er det basisk. Du først. Ja. Simsalabim.